God morgen, alle sammen. Jeg hadde ei i går som spurte meg om det ikke ble litt mye med OMG-serien og med solkrem og med foundation. Men som jeg svarte hun, OMG, det er hudpleie. Eller hvis man bruker, sånn som den jeg bruker for tida, som jeg allerede har på meg, Gold Cream fra M. CCM, Anti-Aging Flash. Det er hudpleie. Solkremen som jeg står og tar på meg nå, her er den. Det er beskyttelse, men du blir også veldig fin. Dere ser her fargen som kommer på meg. Det er helt fantastisk, vet du. Det bleker ansiktet, og så... Når man tar på seg den, så føler man seg veldig fin da med en gang. Da får den godt inn. Når man da tar på seg foundation, om det er flytende eller mineralpuddere, som også er det. Og forresten, selvfølgelig husker øyekrem, kjempeviktig. Se her, fargen som kommer. Når man da begynner med sminka, foundation, så er jo det sminke. Så det er tredelt. Som et kinderegg. Primeren. Det er sparkel. Det er veldig stor forskjell med og uten primer. Det har jeg testet mange ganger. Både med vilje og av og til uten. Fordi at jeg kanskje har glemt det, men hvis at man har det linet opp, så husker du alt. Når den trekkes inn, så tar jeg på med concealeren, som er en av de viktigste tingene som jeg har. Spesielt på denne årstiden her. Ser du her? Jeg har jo to typer da, så den runde er jo en sånn allround. Shampoo jeg har også, som skal legges ut i nettbutikken min. Masse nyheter. Jeg må bare få tida til å legge det ut. Jeg skal prøve enda mer nå i helga. Sånn. Så hvis at man bare vil gå med solkremen og med den, så er jo det helt topp. Nå tenkte jeg at jeg skulle vise dere litt flytende foundation. Fra Emani. Den er jo kjempefin. Jeg bruker fargen. Den trenger ikke ta så veldig mye. Nå bruker jeg fargen som heter Golden Amber. Og jeg bruker Golden Glow, som jeg har testet ut av, er tilsvarende på fargen. Hvis at det du kjenner til det faste pudderet fra Jane Ardell. Drar jo litt i huden, men jeg har også, skal vi se hva jeg har gjort av dem da. Jeg har jo sånne... Sånn det blender da. Jeg har også koster for å ta på dette her da, så jeg skal legge det ut. Det er jo litt sånn utålmodig av meg da, så jeg vil at ting skal gå fort, og det tror jeg kanskje mange av dere med er. Så hendene der du får varmen inn, det funker godt det. Og dere ser her at huden blir jo mye mer jevnet ut, ujevnheter i huden, enn med solkremmen. Så da spørs det hvor mye... du selv ønsker at det skal være. Nå tar jeg bare litt på det på her. Jeg har sånne arret. Det har så lang tid nå når jeg har blitt eldre og får det vekk. Og forresten et veldig bra produkt som jeg har drevet å teste ut. Jeg skal legge ut i nettbutikken. Jeg synes det fungerer veldig bra. OMG. Den grønne. Den kommer i helga. Som roer ned når man har kvise for eksempel. Eller litt sånn betennelser i huden. Se her. Jeg synes det ser bare så bra ut. Nå skal jeg finne den gode kosten. Det er viktig. Handy brush. Disse her varer i årevis. Pudderet mitt. Jeg har nødt til å ha litt over for at det skal sitte. For denne dama her, hun er i overgangsalderen. Og
Hvis du da bruker primer, og du bruker spray etterpå, så sitter dette her godt. Og det har jeg mange kunder som sier. Og hvis du i tillegg da blir litt varm, så har dere kanskje sett denne her vifta. Her. Se her hvor sterk hun er. Ja. Det er kjempedeilig. Søt og da. Så må gå og se den. Har dere sett programmet da? Som Astrid Åberå la ut. Vi ser om jeg har den lange posten, men da. Jeg bruker jo en sånn, jeg kan bare ta den. At jeg bruker en, ta gjerne en sånn øyenskygg, hos crease brush er veldig fint, som jeg bare dytter til akkurat på, så sitter det bedre. Det som jeg skal gjøre nå for å få litt farge, jeg har jo, sånn som Jane Ardell har, skal vi se om jeg greier å få den opp da. Det er så mye fukt nå på hendene mine. Jeg kan begynne med den. Jeg kan vise dere her da, for de har jo blush, altså rouge, i mange farger. Dere ser at den fargen der går litt mot det rosa plommefarger. Da blir den kaldere enn denne her, som dere ser går mot de varme fargene. Det blir veldig naturlig den på huden. Nå skal jeg bruke fra Emani solpudder, eller da duo-bronser. Først tar jeg den mørkeste. Litt grann under. På kjevebeinet. Hvis man vil skjule litt sånn hake og sånn, så kan man ta litt mørkere der. Sånn. Og så tar jeg den litt lysere fargen her. Og så hvis at det du vil ha litt mer, og spesielt kanskje til dere som skal ha disse her kalde fargene, gå på en, dette her er blushen fra Emani, og den heter Key West. Ser litt skummel ut der, men er superfin på. Masse pigment her, så vær litt forsiktig når man tar det på. Når man legger den på her, så får man en veldig sånn fresh farge. Så hvis dere har likt den Karisma kremblush som har gått ut, som er en da kald farge, men altså, han går til andre, men folk ser her hvor fin glød han gir. Se der. Kjempefint, så det er veldig fint å blande en sånn bronzer med en blush. Og den fra Jane Ardell da, som jeg synes er veldig fin, som er i kald farge, den heter Mystique. Og den andre som jeg har tatt frem som en av mine favoritter heter Sweet Honey. Der. Nå skal jeg ta på sprayen sånn at jeg er sikker på at jeg husker den, så det her sitter godt. Der, smelter inn, så er det leppene. Og lip liner, det gjør utrolig mye. Spice heter den. Men jeg har jo mange andre fine farger også på lip liner. Så gå inn og se, nude-fargen som er veldig fin, den er utsolgt nå, men den kommer inn, så varer fra Jane Ardell kommer inn i slutten av måneden. Men man har jo også på den varme fargen, da nøttmeg, terracotta, peach, og på de kalde fargene, det som går mot det rosa, pink, rose, plum. Vi ser om vi finner plum her, berry også. Sånn, det er en sånn kald farge. Så gå inn og se. Så Spice. Så i dag kommer Social Climberen fra Emani. Dette var den første testen av dem. Det
Denne her synes jeg er bare så nydelig. Jeg synes egentlig at den fargen, den blir litt sånn gammelrosa, går til både varme og kalde. Veldig nøytral, fin farge. Så lekker denne her. Og så har dere da sikkert sett at nå har jeg lagt ut masse spennende lipglosser fra Mi Cosmetics. Se her. Oi, her roter vi litt også. Den er kald. Den er varm. Dere ser forskjellen på den. Ikke sant? Den går mot oransje. Den går mot plommefarger. Så det er sånn dere må tenke når dere går inn. Så har man også de som er litt sånn duse. Den her er helt nydelig. Her er mer gammel rosa. Der går mot det mer oransje. Så tenk oransje, det er varmt. Og når du går mot det da rosa plommefarger, eller den her, så blir den kaldere. Men hvis de ligger, ikke så veldig sterke, så kan de være veldig nøytral også. Da har jeg vel fått på med alt. Jeg kan jo vise en ting til da. Jeg har så mye produkt her, så dere hører det går litt unna her. Der er den til å ha inn på våtlinja. Og så skal vi se hvor vi hadde den nude. Fra hvor jeg har lagt der. Nei, taupe var det jeg skulle ha. Dere ser forskjellen på den der. Denne her Wide Eyeliner fra Mi, den kommer inn over helgen nå. Jeg har solgt hundrevis av den, så den har vært populær og masse, masse skryt. Den heter taupe. Jeg kan vise dere den. Jeg har litt av den inne. Så dere ser at når man legger den da inn på her, så nøytraliserer man det røde. Du kan også legge denne her, for den blir jo sånn beige da. Bare legge den på kanten. Og passe på at dere ikke har mascara nede, eller vi som er litt voksne da. Mascara nede, fordi at det blir, dere ser at nå så er det markert, men det er ikke så veldig voldsomt. Men en gang man har masse mascara, så blir det så voldsomt. Da, kaffekoppen. Be happy. Finn dere fine farger, lag dere selv en fin dag. Ha det!